Er det noen spørsmål? Oslo-los Kjell Aronsen understreket også for pressen at søppel er en naturlig del av bybildet. Faen til møkka di! Ja, sier jeg. Det er en møkka mi, og det skal det være også. Og det er takket være sånn som dere at dette fortsetter å være en møkka mi. Så sorter, ja, for Guds skyld, men ikke sorter, ikke overdriv. For dette skal være en jævla skitten møkkete. Men faen, tilbake i by. Faen, beklager jeg.